Det er i hvert fall ett av mottoene er at du har kommet til rett sted. Og noe av utgangspunktet for å bruke det som en sånn type slagord, det var at vi ofte ser at for de som søker hjelp, så er det veldig utydelig og forvirrende hvor skal vi få hjelp. Og i veldig stor grad så har vi liksom latt det være de hjelpsøkende, enten det er pasienter eller familie til pasienter eller primærhelsetjenesten. Vi har latt det være opp til dem å prøve å finne ut av vårt system. Så ved å ha slagordet du er kommet til rett sted, så sier det noe om at vi prøver å gjøre det til vårt problem at folk er kommet til rett sted. Så når noen tar telefonen hos oss og sier du er kommet til rett sted, så må vi finne ut hvordan kan det stemme i akkurat denne situasjonen her. Jeg synes jo det er spennende å se om vi kan få til å utvikle et tilbud som er sammenhengende og bra. Og jeg synes jo det er veldig utfordrende å ta et mest mulig totalansvar og si at det er vårt ansvar å få det til. Og går det ikke, så har vi i hvert fall prøvd. Altså. Og da har vi sagt at okay, vi har gjort det vi kunne. Ikke sant? Vi har satsa på dette her, og får vi ikke til, så er det fordi vi rett og slett har tatt feil. Altså. Og veldig ofte så organiserer man jo tjenestetilbud på en måte som gjør at ingen tar feil. Det er bare de andre som har problemet ligger et annet sted. Når SINTEF gjør undersøkelse på akuttposter i Norge og spør, er pasienten rett sted? Hva svarer folk da? Nei, halvparten er feilplassert. Altså halvparten av de som er innlagt i sykehusene sine akuttposter er feilplassert. Og det er klart at, så på den ene siden så sier man det, på den andre siden så sies det jo ofte at vi trenger flere akuttsenger. Det er veldig mange sånne rare paradokser i psykiatrien. Så at hvis vi organiserer oss på en måte hvor det blir vanskelig å si at ting er feil, altså fordi at det er bare oss, da er det lettere å, altså både å gjøre de riktige tingene, og se om man faktisk får til å gjøre de riktige tingene. Når det gjelder organisering, så er aksepten for nettverkstankegangen veldig stor. Altså veldig mange skjønner at det er veldig fornuftig å organisere virksomheten på en nettverksorientert måte. Altså at ulike deler av vår virksomhet forholder seg til hverandre på en sånn måte at vi finner gode løsninger i enkeltsaker, forholder seg til opptaksområdet, på en mest mulig sånn organisk måte, hvor de som det er fornuftig at deltar, deltar. Altså det å jobbe, det å organisere ting på en nettverksmåte som muliggjør dette, det tror jeg det er veldig stor grad enighet om. Når det gjelder det å jobbe nettverksorientert, altså konkret nettverksorientert, så er det større grad av ulike meninger om det. Altså er det sånn at alle samtaler skal skje helt åpent, hvor pasienter, pårørende, hjelpesystem og så videre er til stede, er det fornuftig eller er det ikke fornuftig, og noen vil på en måte reservere seg mot deler av dette, tror jeg, i større grad. Fra vi startet opp så har jo vi hatt en ledelsesstruktur som er sånn at vi har en ledelse som er veldig ute i den kliniske virksomheten. Så det betyr at vi har et veldig nært forhold mellom ledelse og klinisk virksomhet. Altså vi er i virksomheten. Alle de som er med i senterledelsen er også med i den kliniske virksomheten. Vi har ingen ledelse som er et annet sted som det rapporteres til, sånn at vi deltar i den kliniske virksomheten. Så på den måten så får vi en veldig sånn nært forhold til det som foregår. Allerede tidlig i vår, altså helt fra vi startet opp senteret, så var det veldig sentralt det å prøve å gjøre virksomheten vår mest mulig tydelig. Altså det var veldig viktig, hvordan kan vi være så tydelig i forhold til brukere og samarbeidspartnere som mulig. Å forstå problemer som relasjonelle problemer, så det er en betydelig større variasjon i oppfatningen. Altså mange vil beskrive problemer og forstå problemer på helt andre måter. Også folk som jobber hos oss, altså vi ser på det som for så vidt veldig positivt, at folk forstår problemer på forskjellige måter. Men det bare illustrerer at liksom nettverkstankegangen har forskjellige gjennomslag på forskjellige områder.